Dette er Adam, en helt vanlig hund med en litt uvanlig historie. I dag kan han løpe fritt rundt, men de tre første årene av livet var han bundet til en meter lang kjetting i Ungarn. Han klarte til slutt å rømme og ble funnet i en grøft. Men hvordan endte han opp i Norge? I den lille byen Fischerbonn utenfor Budapest holder Jeanette til. Hun startet den veldedige dyrevernsorganisasjonen Foundation of Animal Protection in Fischerbonn, FAPF, sammen med søsteren Isabel. I could not walk away or walk beside them doing nothing. De bestemte seg derfor for å dedikere all sin ledige tid til å hjelpe disse hundene. Det var Jeanette som reddet Adam. Han var så vanstelt at all pelsen måtte klippes av, før man kunne rense det dype såret han hadde på høyre forbein. Halsbåndet hadde grodd fast i halsen og måtte skjæres av. Adam er nå i et nytt hjem, men det er mange andre hunder som også trenger hjelp. Dette er Bella. Hun ble også reddet av Jeanette. Bella var på en field. Jeg tror hun var halvt død, really, for hun kunne ikke move. And she was laying in a curve, the head was backwards, but she was in a very, very bad condition. I could not imagine that she would survive, really. She was staying at the clinic, at the local clinic here, just nearby, for a few days, really in a bad shape. Got the emergency treatment and then she moved to Budapest to get more, you know, better examinations and more treatments and foster home and all these kind of things. Men Bellas historie er langt fra unik. En dag Jeanette var ute og kjørte, så hun en utmagret hund vandre langs veien. Hun stoppet opp og fulgte etter ham til fots helt til han lot seg fange. Deretter tok hun ham med til veterinær for akuttbehandling. Lucky bor nå i fosterhjem hos Caroline i Budapest. Caroline studerte til veterinær og har jobbet for FAPF siden 2007. Han ble jo slått i hodet med en hammer. Tre ganger, og dumpet fordi han var død, men han var ikke død, så han våknet og begynte å gå. Så han hadde kraniebrudd, fem små brudd og et stort et, helt inntil hjernen. Det var 20. mars, og i dag er det 22. april, så det på en måned så har det leget så bra. Nå er det bare en strip igjen, og så vil han alltid være som en baby med et svagt punkt der. Ja, det vil de, men du har ikke fått noen hjerneskade. Nei. Så for en hund som det er det selvfølgelig vanskelig å... Det stoler på folket. Når det siste du så en som du var glad i, var en gjenstand over her. Da Bella ble funnet, hadde hun alvorlige hode- og nakkeskader. I dag lider hun fortsatt av en skjevhet i nakken. I tillegg har dyrlegene oppdaget en løs benbit i Bellas hjerne. Når beinbiten vandrer, forstyrrer den balansen, synet og hørselen, og skaper kraftige epileptiske anfall. Bella har masse livsglede, men for å øke livskvaliteten trenger hun en operasjon som kan fjerne beinbiten. Men ikke alle skader kan fikses med en operasjon. Mange av hundene som reddes har også dype traumer. Lucky er tydelig preget av mishandlingen og kan fort bli redd for ting som minner om fortiden. Bra, Lucky. Sikkert blir denkt og slått med noe som ligner på denne her. Flink gutt. Sånn, ja, bra. Nei! Det var ikke mat. Bra. Sitt. Dekk. Bra. Bra. Ja, bra. Bra. Flink. Ja, den var ikke noe skimmel lenger. Men med tålmodighet og trening hjelper Caroline ham til å overkomme traumene. Adam er også påvirket av fortiden. Ettersom han vokste opp i et miljø nærmest isolert fra mennesker og andre hunder, er det mange ting han ikke forstår. Som for eksempel det å leke. I dag skal Bella fjerne beinbiten hun har i hodet.
Operasjonen koster 4000 kroner. I Ungarn tilsvarer dette en gjennomsnittlig månedslønn. Dette er mye penger, særlig med tanke på at hun kanskje ikke overlever. This surgery was financed by people who saw her on Facebook or, you know, being advertised, and they wanted to have Bella, not any other dog. So it was not like we had that money in hand. Før de kan operere, må veterinærene lokalisere beinbiten i Bellas hjerne. Selv om det er en stor risiko knyttet til inngrepet, mener de at dette er hennes eneste sjanse til å få et normalt liv. Som en del av Løkkis trening, tar Caroline han med i parken for å omgås andre hunder og mennesker. Til å begynne med så var han veldig redd og skeptisk til folk og andre hunder, og han blir bedre fra dag til dag. Men det er klart, en hund som har blitt torturert og opplevd fæle ting, de er vanskeligere å rehabilitere enn de som aldri har opplevd noe fælt fra mennesker. Jeg prøver å vise han at alt er trygt, at folk er snille, sier fra til folk om at de må være forsiktige når de kommer bort, strekker fra han hånden, kanskje jeg deler ut en godbit som de kan gi til han. Og så gjør meg og Løkke mye kontaktøvelser, slik at vi får et bedre forhold, hvor han lærer seg å sitte, legge seg ned, sitte før han får mat, vente før jeg åpner døren. Jeg er helt sikker på at han kommer til å bli en trygg og fin hund til slutt. Han trenger bare litt mer tid enn de andre. Etter at Adam var ferdig behandlet på veterinæruniversitetet, bodde han i fosterhjem hos Caroline. Adam var veldig redd til å begynne med, skeptisk til mennesker og andre hunder, usosialisert, hadde store smerter selvfølgelig. Men etter 2 uker i fosterhjem så begynte han å forandre seg helt, og i dag så er han en helt vanlig hund og adoptert i Norge. Det er nå 24 timer siden Bellas operasjon. Så her har fostermoren vært og lagt inn egne tepper og senger og alt mulig. Det ser bra ut nå, når det ikke har vært noen blødninger. De første 24 timene var de mest kritiske etter denne operasjonen. Men det er ingen blødninger. Hun går, hun står, hun spiser, hun drikker, tisser og bæsjer. Og er i, selvfølgelig er det vondt, og hun er litt deprimert av å ligge her i et bur. Men i forhold til hva hun har vært gjennom og hvor stor denne operasjonen er, så er hun i god form. De neste ukene vil vi se om hodet retter seg opp, om hun ikke får noen flere epileptiske anfall som hun har hatt til nå. Her ser man såret da. Ganske stort. 14 sting. Hei! Åh, må ligge her inne. Kan ikke gå ut nå. Ligge og slappe av. Løkki leter nå etter et permanent hjem. Et som kan hjelpe ham å glemme det gamle livet. For at folk skal kunne få adoptere en hund som Løkki, som vi vet med sikkerhet har vært gjennom mye fæle ting, og er skeptisk til fremmede mennesker, så forteller vi for det første helt ærlig til de som er interessert i å adoptere han, hvordan han er, slik at folk er forberedt. Og så stiller vi spørsmål om hva slags liv de kan tilby han. Og utifra det så vurderer vi om Løkki er en hund som passer for den potensielle adoptøren. Og hvis ikke de passer, så foreslår vi en annen hund. Mange lurer på hvordan Caroline klarer å gi fra seg fosterhundene sine. Jeg kan selvfølgelig ikke beholde alle selv, enda jeg blir veldig glad i dem. Og jeg vet at når folk har valgt seg et en hund på nettet, og stoler så veldig på vår beskrivelse av den ene hunden, så havner disse hundene mest sannsynlig drømmehjem. Og det er et liv jeg aldri kan tilby nå. Jeg kommer til å jobbe mye og har 2 hunder fra før. Jeg vil heller at disse hundene skal komme til en familie som har ventet på dem, og som har en hund. Etter å ha omplassert mer enn 800 hunder siden 2007,
og holdt tett kontakt med alle som adopterer, både via mail og Facebook og hjemmebesøk, så vet jeg med hånden på hjertet at de hundene får superhjem og klarer seg kjempebra. Alle hundene er spesielle, og jeg blir glad i alle sammen, men noen av dem får en ekstra stor plass i hjertet. Adam var en sånn type. Bella! Bella vil alltid ha en litt skjev nakke, men veterinærene er optimistiske til hennes fremtidsutsikter. Hun bor nå hos en fostermor i Budapest, men er snart klar for et nytt hjem. Lucky bor i fosterhjem i Oslo sammen med Caroline, men leter etter et permanent hjem. Adam har nå bodd 2 måneder i Norge og kan endelig løpe fritt for å leve det livet han fortjener. Og i dag skal han få en gledelig overraskelse. Fostermamma Caroline har kommet på besøk for å se hvordan han har det i det nye hjemmet sitt. Early mornings turns into a day. All right. Thousand of people on their way. Adam, hi. Hi, Adam. Hi. The sun is slowly waking up to the sky. Behind the clouds, it's showing off. And I am looking out to did not know what I had done to make you wanna leave. You said I was young in mind and left me far behind, but left a note saying that you would be back in town. You left a note saying that you would be back in town. So I waited months, I waited years, I tried to give and I tried to share, but since I never heard from you, I tried hard to forget. The way your smile once shined upon my face with that great love, when you said, I'll be back, baby.